pum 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 pa luduram uge upirage potina vallakada For en flott dag. Jeg vet hun liker meg, så dette kommer til å gå bra. Snapchat-mappet hadde jeg rett. Jeg gleder meg sånn. Dette kommer til å gå så fantastisk. Åh, endelig litt tid for meg selv. Der kom han creepy fyren igjen. Hvorfor setter han seg med meg? Hun liker meg. Jeg hørte at han ikke kan svømme. Jeg tror han trenger operasjon.